heter Thea Bull, og jeg finalist I Miss Universe Norway 2014. Jeg 18 år, kommer fra Sandefjord, og ser på meg selv som en viljesterk, engasjert og lojal person. Ved siden av Miss Universe jobber jeg for tiden som innkjøperassistent hos en norsk merkevareleverandør, og trives veldig godt med dette. Jeg jobber også mye med veldedighet for dyr, og har siden ung alder vært svært interessert I dyrenes velferd og rettigheter. Dette noe jeg ønsker å fokusere på videre. Mote noe jeg interesserer meg veldig for, noe som avspeiler seg I jobbvalgene jeg har tatt til nå. På fritiden min jeg veldig glad I å holde meg aktiv, og trener blant annet på treningsstudiet og spiller en god del tennis. Det hadde vært en ære å få kunne representere Norge I verdens mest prestisjefylte skjønnhetskonkurranse.